Central Kalahari Game Reserve. Klokka blitt 11.30, og jeg på Phokoje Pan. Og jeg har sett noe som jeg skal bort og se nærmere på. Sånn kjører vi litt ut her. Sånn ser forresten ut I området. Vi skal bort til det treet der. Se hva vi finner for noe der borte. Der, vet du. Hele slavengen. Hvor mange da? 1, 2... 2, 3, 4, 5. Det varmt, man ser skyggen. Du sa ikke noe imot at jeg her, eller? Ikke helt happy, da. Akkurat nå strøret jeg litt på en 60 grader. Så jeg klatrer rundt der. Så to over, og tre over, og ikke mer. Bare sånn for å vise, så jeg ikke så langt unna. Jeg har lukket vinduet litt rann da. Bare koser seg, sløver når det varmt. Ta en runde til, og skal jeg la de få lov til å være I fred. Nei, som ikke veldig bra for at jeg her. Så små den typen å grabbe rundt meg hele tiden. Og som noen andre ganske sløve. Den var ganske liten da, som ligger I midten der. Vi skjerger jo. Vi må være inne. Du, den var ikke happy. Akkurat katter kan lese når jeg irritert deg. Ørene bakover.
måte. Skal jeg kjøre videre? Da har jeg fått min tid for I dag. Så bra. Sines plutselig. Da, vi kommer oss videre. Her bor Løvne. Det tre på. Da har vi fått tag I en slumfid. Da kjører vi videre. Hei då!